er god å tusse på hoppetussa mi. Vegard Ulvang liker bedre å gå på ski. Du er kanskje best i å ta det helt med ro. Det er dumt, da skjer det ikke no. Ta på deg skoene. Nei, det er ikke sånn det er. Nei. Det er en helt annen sang. Ja. Ta på ski og skøyte, treningsdrakt og sko. Øv i stua og i gangen og på do. Du kan høre jubelbruse når vi fær rundt huset. Vi skal bli nummer en og nummer to. Vi skal bli nummer en og nummer to. Noen er god å sette i en sakkosekk. Spiller tv-spill så de er borte vekk. Når du ber dem komme, kan de ikke det. De har tusen drager, de må skyte ned. Kast Lost nei, my det ikke, boys det ikke den sangen der nei. Kast en ball, gå på tur, begynn å le. Du kan bli i bra form ut av det. Dekk på bordet med foten, det er vidt på moten. Hanna kan du bruke å sparke fotball med. Oh yeah. Hanna kan du bruke å sparke fotball med. Og spill musikk og sønge, det er alle gøy. Lag et poporkester, kall det syltetøy. En på bass og tromme, en på radio, hør dere bli berømt. Det har ikke noen gjort før. Søn, kun i din ungdom så. Nei. Ikke sånn. Søng en sang, rapp en rock, blås en blues. Begynn å øve ut før naboen sitt hus. Be han reise til syden hvis han ikke liker lyden. Og så flytter dere inn og spiller blues. Oh yeah. Og så flytter dere inn og spiller blues.